Velkommen til en ny utgave av Insight Oslo Børs. Det onsdag 23. oktober. For nye lyttere så vil jeg bare gå litt igjennom tabellen her. Det som vi har fokus på, det stort sett volym, og så det volym, og så det volym, og så legger vi på litt momentum. Det det egentlig vi fokuserer på i disse utgavene. Og volymet vår viktigste komponent, og det gjør vi her ved å se på, først så ser jeg på turnover, den når du går gjennom hver dag, så føler du og ser at om volymene på plass eller ikke, om det lavere volym sett mot tidligere. Så i dag for eksempel, nå jo klokka 1:50, det en del av sesjonen som allerede over, det omsatt 480 000 aksjer mot 2,6 millioner for hele dagen. Men det de to kolonnene her som vi ser på først, det volym og ADV som det snittet over de siste 30 dagene. Så det det vi fokuserer på, og så ser vi på om det volym som understøttes av, altså oppganger som understøttes av volumet. Storebrand, bra oppgang, 4,9% i dag, begynner å akselerere litt. Akselerasjon siste fase i en sterk trend, og den trenden her har vært sterk, så det vi ser nå en siste fase som får inn de siste investorer før det skal komme en topp, men om den topper her eller 130 eller 135, det ingen som vet. Det ser vi når han begynner å stagnere og ikke vil lenger opp, da kan det komme små korreksjoner tilbake, men ikke behøver det å komme så veldig store korreksjoner heller. Det omsatt 1,4 millioner aksjer mot 600 i snitt, så det bra med volym, over dobbelt av volym i dag. Tomra, en turnover på 20 millioner og går 4,8%, det indikerer jo at ikke så veldig mye selger her. Det omsatt 50% av volymet, klokka 1:50, det relativt lavt. Jeg hadde Tomra i dagens utgave. Vi må også følge med på hva metallanalytikerne gjør, fordi de gir oss noen kursmål som viktige i forhold til om vi skal stole på kjøpsignalene eller ikke, om vi ser at her kan det komme inn en del kjøpere fordi kursmålene ligger så langt opp. Så Sparebanken igjen, de gjentar på 150, danske samme, 165-160, betyr ikke noe forskjell. ABG senker til 140 fra 150, Pareto gjentar salg 120, Carnegie gjentar på 150, så de kursmålene jeg har fått hittil indikerer ikke at den kursen her skal gå så veldig, og derfor så ble jeg tatt litt på senga i dag, fordi at den skulle opp 4,8%, men det kan også være det faktum at det ligget noen short her, som skal dekkes når de ikke faller. Da har de ikke noen grunner til å ligge short. Så det det som kan være grunnen. Vi ser her, han tester bunnen av den tidligere opptrenden, så det kan være en klassisk retest av 10-ukersnittet som representerer 50 dager i dagchartet, og bryter ut av nedtrenden. Det vanligvis et bra signal når du har en sterk oppgang som har vært den initielle bevegelsen, og så har du en korreksjon tilbake. Den her tok nok nesten litt ut litt mer enn 50, kanskje 61,8% av nedgangen, så jeg er usikker på hvor sterk den skal være, men henhold til vanlig tradisjonell teknisk analyse så skal den her opp. Men utfordringen min når de beste, altså de høyeste kursmålene jeg har sett hittil, ligger 160-165, så langt etter resultatfremleggelsen, så hva det som skal trigge? Hvorfor skal den her 170-180 eller 190 nå? Det det jeg ikke egentlig helt forstår. Så derfor så enten så det noe jeg overser, det kan jeg ydmykt være med på, eller så dette her en del av en short covering, og når den ferdig, så går det enten sidelengs, eller han kan begynne å falle, fordi at den ligger så tett opp under kursmålene, at investorer mangler kanskje argumenter, og da tenker vel veldig mange, og da prøver vi å finne noen andre kandidater som har et høyere kurspotensial. Men hvis det noen som vet at jeg har oversett noe, hiv det over på PM på Facebook-kanalen med samme navn. Når det gjelder Nell, så sterk i dag. Det opp 2%, 28 millioner. Det omsatt allerede nå, 6,2 millioner mot et snitt på 7,6 eller 7,7.
Nå skal jeg være litt djevelens advokat når jeg ser på denne kursen. Det at disse stablene her indikerer at over 435 er det nå kommet inn cirka, bare som jeg har summert i huet, rundt 25 millioner aksjer. Så det begynner å bli en del millioner aksjer som har kommet inn i NEL. Vi har jo basert på det at det er jo 19 millioner i går, og så er det omsatt 6,2 i dag, så vi er opp mot 25 millioner aksjer fra i går, og vi ser her er ikke omsatt noen særlige aksjer, slik at det mesteparten av volumet i går kom inn rundt 4,35 til 4,40. Yes, og da er det nærliggende å se det at hvis denne her feiler, det er det jeg begynner å følge med på nå, hvis han feiler, kommer den her tilbake under 4,18-nivå, som vi ser i dette chartet her, er det rundt 4,18. Som, den hvite streken her, bare kort fortalt, de som er nye, den hvite streken her som er fullført, det er fullført 20 dager, det er en måned med trading, og vi ser at den høyeste stabelen er altså rundt 4,83-4,84, der er det neste volumstøtten. Så den oppgangen her kan bli stoppet opp mot 4,84-nivå. Det er nærliggende å tro det her. Det er bare nok en teknisk korreksjon. Når vi tipper om et par dager, så er den støtten til Herøya på 1,6 milliarder, den er nok glemt i det korte bildet. Så, og neste nivå er da opp mot 5,40. Det er ikke aktuelt i denne runden her, tror jeg. Jeg tror det er opp i dette beltet her, hvor den kan bli stoppet, om den ikke allerede blir stoppet i dag. Så denne analysen her, det er enkelt å gjøre selv på i TradingView. Du henter fram en indikator som heter PVP, og så legger du bare inn periode 20 her på den bar, og så har du 20, og du kan justere denne her etter hvert som du vil ha. Jeg vil se, ok, hva er de siste fem dagene i den siste uken? Så ser jeg på volumet, hvor har det kommet inn mest volum? 4,18, den kommer den tilbake, den der 4,18-nivå, deretter den der 4,08. Så i det helt korte bildet, og så ser du over de siste 10 dagene, så er det 408 og 418, som er de støttenivåene som Nell ikke må bryte. Nå er det omsatt 25 millioner aksjer oppe dette beltet her. Kommer den her tilbake og faller under, så vil det bli liggende 25 millioner aksjer feil. Det er noen som må ha disse aksjene, så det vil bli liggende 25 millioner aksjer feil, og det kan sørge for at den blir noe som heter topptung, og faller den ytterligere da, prosentene begynner å løpe, kommer under 418, kommer under 408, og kommer ned og bryter gjennom 4-nivå, da vil jeg tippe, eller jeg vil ikke tippe, da kommer jeg, eller jeg vet at da kommer det selgere på banen, fordi fra 4,50 til 4, det er jo over 10%, det begynner å merkes på greiene, begynner å bryte gjennom 4, begynner å ta ut 3,90, så kan de 25 millioner aksjene her, gitt at det feiler, kan de sørge for at den bombes rett ned til 3,5 til 3-nivå, kanskje ikke 3 i en runde, men at det kan komme ned mot 3,50-3,60, basert på dette, fordi at når du faller under slike nivåer som dette her, og når du kommer fra en lang trend i tillegg, hvor det er veldig mange, sett i hvert fall i 2024 her, mange kom inn på den oppgangen her, mange kom inn her, når det gjelder mindre investorer, så er ikke de så flinke til stopploss, så her sitter det veldig mange, og når du bryter gjennom sånne nivåer, og ser ut at det er et svart hav under her, så kan du komme på mye usikkerhet. Så, men akkurat nå så er han jo på vei opp, så jeg skal ikke ødelegge festen i det korte bildet, men jeg vil bare påpeke at det er 25 millioner aksjer som ligger feil hvis han kommer under 4,30-nivå. Og under disse to nivåene her begynner å krype inn usikkerhet. For nye investorer, grunnen til at jeg er ikke sånn over 50 år og er sånn fancy på å bruke sånn fancy fargeskjart,
Jeg har en video på det på YouTube som heter No Go Charts. Så dette her, fargekodene bestemmes av en algoritme som igjen bestemmes av, jeg tror det rundt 8-10, de har ikke sagt hvor mange det men de har sagt, de som bak, som har laget denne algoritmen, har sagt det at det de aller viktigste tekniske indikatorene som påvirker den algoritmen, som igjen påvirker hvilken farge. Blå er jo, nøytral er jo da, kall det RSI rundt 50, som sånn flatline, liksom hverken positiv eller negativt. Så her jo de tekniske indikatorene nøytrale. Går du til lysrosa, så begynner de tekniske indikatorene å falle. RSI falt under 50. Ser også her på stokastisk at når den begynner å bli nøytral, og så når den kommer ned mot negative nivåer, så går også fargekoden til lys og mørk lilla. Mørk lilla, da det tekniske veldig svagt. Men det ikke dem sagt at det går alltid ned når det teknisk svagt. Det kan finne støtte å gå opp igjen. Indikatoren vender opp, og du får en sterk oppgang som går over i lysgrønn, som viser at det tekniske forbedrer seg. Mørkblå eller med blå indikerer at det tekniske er sterkt. Så lenge det tekniske er sterkt, trendindikatorene går over, så skal du bare bli liggende inne i aksjen. Når det tipper over, og du ser at det begynner å det tar litt tid, altså, for du går fra 8,60 til 6 før du liksom begynner å bli nøytralt, så du skal ikke stole på, men den, jeg ser når det trender negativt, sånn som her, det her er siste gang jeg var nøytral, og siden det så har den jo ikke vært lys, grønn eller blå en gang. Den har vært nøytral her på en stabel. Men ellers så ser du at fargekodene stemmer, det tekniske stemmer, indikatoren slow stochastic, som er en av mine favoritter til for å måle trender og for å holde deg inne i trender. Den kan du også lage selv, det er 60 og 3, ikke noe hokus pokus, 60 dager. 60 dager gjør at det tar litt tid før denne her vipper jeg ut av trender. Så her bruker jeg under 77, ikke 80 som står her, men jeg bruker den under 77, for da tar jeg bort en del feilmarginer ned mot 80, fordi at så lenge den mellom 77 og oppe i toppen her, så trender aksjen på. Det ser vi jo i det beltet her, hvor vi har en litt rann her. Vi går i indikatoren, går over her. Det vil si at her begynner det å bli litt mindre negativt, og her blir det nøytralt, og da indikatoren her. Og så kommer den dranes opp, og indikatoren blir liggende oppe. Når den begynner å falle, så kan det være et salgsnall, eller det kan være et falskt signal. Og her ble det jo et falskt. Men du ser fargekodene. Går til fra blått til lysgrønt, tekniske svekker seg, oransje, mørk lilla, og du ser også på trendindikatoren. Vippes det opp gjennom 20, så har vi en indikasjon på at det kan komme en trend. Mer om det i den videoen som heter No Go Charts på Facebook. Det var en liten digresjon her, altså. Nå gikk jeg helt utenfor manuskript. Skipsted-chartet er alive and kicking. Ser veldig bra ut. Trenden er helt superb. Vi har hatt en 3 dager med korrigering, kommer opp i dag. Fokus på, de har sett at ledelsen ønsker å kvitte seg med deler av virksomheten for å rendyrke Skipsted. Positive ting. Markedet elsker sånne ting. Tallene, vi har jo vært gjennom det her tidligere, at nå, den har gått en del i dette kvartalet, slik at det er ikke rom for noen særlige skuffelser, så det ledelsen legger fram nå på, ja det blir jo i morgen, nei, på fredag, det ledelsen legger fram, det må være understøttende og positivt. Vi så i dag at sparemarken igjen hevet opp til 440, vi trenger flere av de. Er det 3, 4, 5 andre som hever over 400 til 450, så kommer det til å fungere som en magnet for Skipsted, og kunne dra den her gjennom 380, 390, kanskje 400 ganske kjapt. Så jeg er fortsatt bull til den. Vi har den på kjøpsanbefaling fra 281. Så det var vel ikke her, vel, var det her borte? Det var her borte. Vi har hatt den lenge. Så den er bare fortsatt å ligge med.
Har ikke noe negativt å si om den. Og kommer Noden i morgen, prøver å bryte litt opp og sånn, men det jo en grunn til at han har falt. Det fordi at ledelsen kom ut med noen signaler om redusert vekst, og det har skapt litt usikkerhet, og han har kommet ned. Så. Men kommer det inn noen positive signaler, de hever noen guidance, og ledelsen prøver å reparere litt, for det var litt dyr akkurat de kommentarene som de hadde, så kan det gå til en annen går. Men det for, for meg da, som litt eldre, så er det litt for mye innslag av gambling med å gamble på at det kan komme noe bra tal. Kommer det dårlig tal, så kan det bare klappe rett ned mot 7 år. Fisk i dag, som vi ser, ikke noe særlig volym. Vi har et snitt på 127 mot 812 i Movi. SalMar 25 mot 160. Bakka 11 mot 70. Det er lavt volym i dag, men det stiger. Det indikerer at det i hvert fall ikke noen selger i sektoren. Jeg synes de ser fortsatt bra ut, kommet ned, må feste seg her, komme opp igjen. Vi får se, hvis ikke så blir dette her en liten kortsiktig topp. Tommer har vært igjennom, prøver seg litt, men fra å gå derifra til å gi et kjøp, fortsatt litt skeptisk. Det en del ubalanser her som skal rettes opp, og det kan være en del selgere på veien opp her. Så jeg ser ikke noe sånn der helt sånn glittrende case for Rexy PT. Shipping, jeg går igjen litt nøyere gjennom den, hvis det for tid i dag, til å gå nøye gjennom den sektoren. Det en stor bevegelse i dag, jeg har lyst til å se på teknisk bånd, så det en øvelse jeg har lyst til å gjøre, så da kan jeg lise godt ta med dere på den, hvis jeg får tid. Syklisk, Hydro, Kog, Elkem, Kitron kommer i morgen. Det kan jo bli spennende for noen av disse selskapene. Noen av de har gått bra i forkant. Nå kommer ikke Rana i morgen, men Rana har i hvert fall gått bra. Elkem kommer, har gått superbra i en kort bilde og kommet kjapt ned igjen, gitt bort 50% av oppgangen, avhengig av nye fundamentale signaler. Norske Skog har fått superjuling og får juling også i dag. Han prøvde seg litt og er nå ned mot lavest og under gårsdagens close, og det indikerer at det fortsatt selgere i Norske Skog. Ser vi også på ukeschartet, det jo ikke så mye støtte her. Vi må jo tilbake til 2020. Her de hvite strekene da 10 uker, som samme som 50 dager. Så jeg har brukt 10 uker her, bare for å se om det noen større støttebelter, og det du kan under det som av nivåer hvor det omsatt en del aksjer. Og vi jo tilbake til 2020, og i 2020 så vel ikke så mange igjen som sitter her som vi ønsker å kjøpe mer når du har vært med på denne runden her. Så det støttenivåene her, jeg ser ikke så mye verdt til det. Her må du, den stopper nok ikke fallet før den markedet mener han greit prisa. Så vi får se. Vi har en DeMark 9, og vi på 11 av 13 dager. Den pleier å stoppe på 13 dager. Da har vi mulighet for at det kan komme en kontratrendrekyl. Vi på en ny DeMark 9 her, så det vil si at du har falt 18 dager over, altså siden september her, så har du falt 18 dager, hvor close har vært under 4 dager før. Det indikerer et steady salgspress. Så jeg bør ikke fokusere på disse aksjene. Jeg vil bare ta det opp, i og med at han faller så hardt. Så vi bør ikke fokusere på de aksjene som trender så sterkt ned. Vi kan heller fokusere på de som stiger her. Som jeg inne på i går, at Koggen posisjonert for en kraftig oppgang, gitt det kommer inn bra signaler fra tallene som kommer i morgen. Så det den nok i hendene til fundamentalanalytikerne. Han prøvde å bryte opp, fikk et falsk brudd opp og har kommet ned igjen og befinner seg nå akkurat på utbruddspunktet. Det vanligvis et solid teknisk signal, men akkurat nå så står den på hold. Nå vil markedet vite hva ledelsen har gjort det siste kvartalet, og hva man kan forvente videre. Olje, det ikke så mye nytt der nå. Jeg synes det ser svagt ut, og jeg inne på dette her. La oss ta opp, skal vi se. Bare ta opp Amex Oil, fordi her har jeg et mulig bear flag.
Et bear flag, sånn som dette, indikerer usikkerhet og at det fortsatt er selgere. Det er derfor det kan gå rett opp igjen. Så det vil si at her er det selgere. Så er spørsmålet her om du får den nedgangen her mot 1709 eller 1705, som er når han bryter under her, så etablerer Amex Oil et salgssignal mot 1724. Det er ikke noe jeg sitter og bare tar ut av løse luften, men det er basert på Point & Figure, som har et salg på 1905, hvor kursmålet er 1724. Og det er utrolig hvor bra disse signalene er i et nedgangsmarked, og ikke minst oppgangsmarked, men de fungerer vesentlig bedre, synes jeg da, i et nedgangsmarked. Yes, så her har vi et potensielt bear flag, og hvis det bear flagget kommer, så har vi et problem her på Oslo Børs, for da vil den hele gjengen her borte få store problemer. For å ikke bli altfor negativ, så tar vi opp Exxon, som er bjelleseid nummer én for sektoren. Her har vi en litt motsatt opplegg. Det er at her har vi et bullflagg, faktisk. For vi har jo en sterk oppgang, tok ut det nivået her, gikk videre opp i all time high, kommet ned igjen, etablert et bullflagg. Den stopperen her venter her rundt utbruddspunktet. Det er en vanlig og en klassisk teknisk situasjon. Tallene kommer. Jeg mener det var 1.11. eller 6. Det må jeg nesten ta og sjekke, men jeg mente det var 11. Nei, 1. Så jeg hopper ikke på og er negativ til Amex Oil før jeg ser hva Exxon gjør. For hvis Exxon kommer igjen den situasjonen at de leverer veldig bra tall, og den begynner å gå og ta ut all time high, så har jeg ikke noe særlig tro på at Amex Oil skal ned i 1705. Det har jeg ikke. Det skal ikke den ned 200 punkter. Det er min holdning. Så jeg avventer litt for å se hva sektoren gjør. La oss hoppe over til Brent Futuren. Først er inne på olje. Her har vi en mellomsiktig nedtrend. Vi har en kortsiktig nedtrend med lavere topper som kommer inn hele veien. Senest her, og hvis gårsdagen blir en topp, så har vi en ny lavere topp for denne. Når det gjelder opp i går, ned i dag, da er jeg litt forsiktig. Det er det jeg ser. Hvis det er sterk oppgang i går, ned i dag, avtakende volym, det her kan bli en finte. Opp igjen, tar den ut gårsdagens høy rundt 76,30, så har vi et potensielt kjøpsignal, ikke så veldig høyt, men i hvert fall opp mot 82 her nå, 80-82. Det er ikke det at jeg er bull, men jeg bare ser nå at vi har en stabiliseringsperiode, og vi hadde en sterk oppgang, og vi får en liten nedgang. Det kan gi noe jeg kaller en brekkstangeffekt. En brekkstangeffekt kommer, hvis det nå kommer innen en eller to dager, en ny oppgang gjennom det 76,30, så har vi et mulig oppgangsmarked. Det er lave volymer, det er litt short, det finnes ikke noe long. Jeg så på hedgefondenes posisjoner i oljemarkedet i helgen, og så fikk jeg en graf fra Goldman i går som viser at maskinene ikke har noen oljefutures omtrent. Så det vil si at de er helt flate, og skjer det noe i oljemarkedet som tilsier at man skal ha oljefutures, så må maskinene og Systematics og alle disse spesialfondene som er svære, altså de er svære fond, kjøpe olje. Og de kjøper olje fordi algoritmen deres finner det riktig, og da skal de bare ha inn futures, så det vil si at da kan oljeprisen tusle litt. Men det var bare ren spekulasjon fra min side, men jeg følger den og ser egentlig hvordan, før jeg konkluderer, så må jeg se om dette her blir en brekkstangeffekt eller ikke. Faller den under denne bunnen her, og gjennom 72 så har vi en ny lavere topp her, og en dynamikk i hvert fall ned mot 70 til den forrige bunnen her, som var, det var 68,68 er den forrige bunnen. Da har vi i hvert fall en tur ned dit. Så
Dagen I dag og I morgen viktig for den helt kortsiktige trenden til olje. Ok, par oljeselskaper, så gir jeg meg. Før vi tar Equinor og Aker BP og vår, og I hvert fall TGS, som kommer tall I morgen. Vi ser på FCG, som peers-selskapene til, altså søsterselskapene til Equinor. Equinor inngår I denne ETF-en, som heter First Natural Gas ETF. Det selskaper med høy gasseksponering. Det mulig, jeg ser spøkelse på høylys dag fortsatt, men det muligheter for bear flagget her. Han vil ikke opp, venter, gang og til at det bare støy I påvente at man venter på resultatene. Skal ikke falle så mye mer denne sektoren før vi har et kursmål ned mot 21 her, og det 3 kroner ned, det 15%. Og det ligger tester salget her nå, altså, 24,15. Nå den ikke åpnet, vi får se hvordan den utvikler seg I dag. Oljeprisen jo ned 1,6% og VTI ned 1,1, så det bør ikke være så veldig positivt der borte I dag. Så skal ha det på bakhuvet at sektoren til Equinor litt småspak og har et potensielt bear flag. Brudd ned her kan dra den rett ned mot de nivåene som vi snakket om på ned mot 21. Du snakker om bear flag. Det mulig, jeg leser det feil, men for meg så ser det ut som at vi har et bear flag her også, Altså, bear flag det rent psykologisk, og du har jo en kraftig nedgang, litt høyere volym på noen av neddagene, og så har du et forsøk på å komme opp igjen, som blir litt tafatt. Det noe du kan si, det en dead cat bounce, da. Det du får bare et visst løft opp før cellerne tar over igjen og måker ned. Så for Equinor så det veldig viktig nå at den ikke tar ut sin forrige bunn som her nede. Gjør den det, så det mer nedside for Equinor. Men som sagt, tallene kommer I morgen, så vi får se om det utgjør noen forskjell eller ikke. Så vi bør ikke bruke så mye tid på flere av disse selskapene her når de kommer med tall. Jeg trodde at vår skulle gå. Jeg gav en kjøpsanbefaling på den I går. Går ikke I dag. Det kan være en mellomdag. Jeg har satt en stopplås her rett under gårsdagens close. Klarer den ikke, så vi tilbake I denne suppa. Så det som kan være problemet for vår at hvis vi ser her, det 38, så jeg ser på her. Flere av kursmålene ligger nå rundt 42 nivå. Kursmålet ved 36,30 har kursmål 40,10. Det vil si at kommer du opp mot 40, så du 5% fra egentlig det noen meglerselskapene mener, at du fair prisa. Da ikke noe særlig rabatt igjen. Så kommer det her opp mot 40, så det alt fra 5 til 10 og 15% eller noe sånt nå, av rabatt I forhold til kursmålene til analytikerne. Men nå har ikke jeg sett alle ennå, jeg har bare sett noen av de. Så, og de har sett rundt 42 nivå. Så det fortsatt muligheter for at denne her kan måkes opp I 38-39-40. Det ikke noe galt I det at den etablerer seg på et høyere nivå. Men vi fortsatt innenfor, innenfor den sidelengse trenden. Har ikke brutt opp, har klart ikke å ta ut denne tidligere toppen her fra oktober. Og tallene ute. Det ikke så veldig positivt altså. Her skulle egentlig bare være godt og godt og godt og godt og godt de neste 3-4 dagene hvor det bare drar og at det så bull og her kommer utlendingene inn, skal bare ha aksjer. Så får vi ikke det da. Så da blir jeg litt usikker, kan bli en lavere topp I forhold til denne. Dermed så setter jeg en stopplås under her gårsdagens lav som 35,70. TGS tall I morgen, ja har vi gått gjennom de her I forrige dagen også. Hva skal vi si da?
Vi er vel, hvis du legger en pila der, så er vi vel ganske liksom sånn på vei nedover fortsatt. Jeg har ikke noe, det er jo lavere topper hele veien. Det er mange dagstopper her nå som er lavere, slik at selgerne har fortsatt kontrollen over TGS, kan jeg vite. Kan det se ut som? Har forrige bunn rundt dette nivået, men det er ikke godt nok argument for å gå inn og kjøpe den. Vi har et salgsnall som kikker inn under 93,40 her. Kursmålet er 88. Har det baku hvis den kikker under 93 i morgen, så har vi et salgsnall mot 88. Da er tallene dårlige. Hvis han blir måkes ned herfra nå, så er tallene dårlige igjen. Da er det nok 87 til 88 som er kursmålet. Men det bør vi ikke ta i dag, det kan vi ta i morgen. Bare ta opp nassen helt på tampen. Og det er, den står ved korsvei. Vi har en opptrend som forsøker å holde. Vi har brutt under 50-dagersnittet, det kan være et forvarsel. Vi har en potensiell nedtrend som kan overta fra denne positive trenden, og det vil si at vi har en lavere topp som kan understøtte dette, men vi trenger en bekreftelse. Akkurat nå så er jeg nøytral til NAS. Brytes videre her, tar ut 11, så er det et helt annet ballgame hvor det kikker inn et salgsnall ved 11 her, hvor kursmålet er ned mot 9. Det, og da kommer du ned fra en lavere topp her, tar ut forrige bunn her rundt 11.10, derfor har salg 1% under. Så ha den litt tilbake, den står nå mellom to stoler, samtidig som vi ser at innenfor dette beltet her er omsatt en del aksjer, så det er nok noen som sitter litt lenger ut på stolen akkurat sånn som det er nå. Så vær litt forsiktig med Norwegian, det er et lavt volum i dag, vi ser det er 1,5 million mot 30-dagersnittet som er 5,5 millioner, så det er et lavt volum. Så vi har ikke nok for å konkludere i dag, men den ligger under 50 dager, tester et viktig nivå. Gjennom 11, så snur jeg til negativ når det gjelder NAS, og da har vi også fått en lavere topp i ukeperspektivet, bryter disse bunnene og denne stigningstakten, da skal vi ned mot 10 eller 9. Yes, da takker jeg for meg i dag, og så tar vi opp tråden igjen i morgen.